Oh my god. Jeg tuller ikke når jeg sier at jeg fikk faktisk kakaosmak i munnen nå. Hei til folkens! I dag skal jeg ha en video i samarbeid med apotekhjem.no. Jeg skal ha en veldig morsom haul-video. Nå har jeg fått en haug med produkter i posten. Og det som er veldig gøy med de produktene her, er at alle er økologiske. Og ingen av de har testet på dyr, så de er helt dyrevennlige. Og i tillegg så er de veganske. Så nå gleder jeg meg veldig til å ha en liten haul på de. Så vi kan jo egentlig bare hoppe rett inn i det og begynne. Åh, den ser spennende ut. Skal vi se. Dette er Lovea. Sånn ser den her ut, og det er med cranberry lukt, og det er en shampoo. Alle de tingene som er fra Lovea er uten parabener, silikon og sulfater. Oh my god, den lukter så godt. Åh, sykt nice, herregud. Åh, den må jeg bare prøve ut. Ok, skal vi se hva med spennende der oppi her. Ok, Lady Green. Det er en cleansing micellar water. Sånn ser den her ut. Det er rett og slett for å rense vekk smink og sånn. Og bak den også står det at den ikke svir i øynene, sånn som ofte sminkefjerner kan gjøre. Så det er jo helt fantastisk. Her er en ting til fra Lady Green. Jeg elsker innpakningen til de tingene her. Alt ser så sykt fint og fresht ut. Og det her er en ansiktsskrubb som ser sånn ut. Den er aloe vera, neem, hva er det for? Aloe vera, usikker. Og jeg har fått kiwi, så den lukter sikkert sinnssykt godt. Oh my god, den lukter sykt godt. Åh, den hadde veldig sånne fine korn som er sikkert perfekt for ansiktet. Oh my god, den her gleder jeg alt best ut. Jeg måtte bare hente meg litt papir. Slutt å sitte med masse ansiktsskrubb på hånda. Ok, skal vi se. Hva er det her for noe? Organic Surge Daily Care. Gently Cleansing Hand and Body Wash. Så det er dusjsoppe. Åh, det er som å gå rett inn på et spa. Åh, det lukter godt. Det er sånn lavendel meadow. Sånn ser den her ut i hvert fall. Den er klinisk bevist å være bra for hud. Så det er fantastisk hvis man har litt sånn sensitiv hud. Og vil ha en som er litt sånn myk og god for huden, eller bare vil ha den som lukter sykt digg. Herregud, det er godt den lukter! Nice! Skal vi se, her er det en fra samme merke, Organic Surge, som er hånd og body lotion, som er samme lukta. Åh, da går jeg testen ut. Åh, den var sykt digg. Åh, lukter så godt da! Jeg liker at den går skikkelig inn i huden, og ikke bare legger seg sånn fettete lag utenpå. Så det var veldig deilig. Sånn her ser den forresten ut. Den som jeg leste bak på de her nå, er at begge har eteriske oljer. Så det skaper liksom en veldig sånn rolig og harmonisk følelse. Og det kjenner jeg egentlig på huden her, for det er veldig sånn deilig. Skal vi se hva mer som er her. Her er det noe fra Nov Expert Laboratories. Hva er det her for noe? Milky Cleanser. Det er så spennende ut. Dette er en ansiktsrens som man bruker på forveksminke, eller bare skitt generelt. Som er veldig bra for anti-age, og det er genialt, selv om man kanskje ikke... Jeg er 23, så jeg begynner ikke å bli så gammel enda, men jeg kjenner at huden, den trenger litt anti-age nå, for å si det sånn. Sånn her ser i hvert fall den ut. Så den gleder jeg meg til å bruke fremover, og bare få tone opp huden litt. Her er det en ting til fra Lady Green, som er en mascara. Den var fin. Og sånn her ser den ut. Pretty, pretty. Den ser veldig bra ut, egentlig. Cool, cool. Ok. Skal vi se her nå. Nå er det fortsatt veldig digg igjen. Herregud, det er mye ting jeg fikk, ass. I'm so lucky. Her er det en ting til fra Lovea. Og det her er en Pina Colada shower gel. Å, herregud, nå gleder jeg meg til å lukte. Det her lukter syden. Det her lukter... Ligger på stranda i syden, og soler seg og bare koser seg. Og det er den følelsen jeg har lyst til å ha på hverdagen. Oh my god, den her, den kommer jeg til å bare leve for fremover, for å si det sånn. Herregud. Åh, det lukter så godt. Oh my god. Og de her også, Lovea, ikke noe sulfater og parabener. Så det er veldig kjekt. Og sånn her ser den ut. Pina colada, woohoo! Og her er det en ting til fra Nov Expert. Som var den fra samme serie som den her, som er sånn anti-age. Og det her er en BB cream som gir en lett solbrun og jevn tone. Forsterker solbrun...
hudfargen. Ja. og har lett anti-age effekt. Vi ser hvordan den ser ut. Fancy, fancy. Og sånn ser den her ut. Vi ser hvordan den er når den er på hånda. Nice. Det er den fargen, faktisk. Det er sånn BB cream, det gir veldig lett dekke. Det er veldig fint hvis du bare vil ha noe som dekker lett, og ikke bare er sånn... Om du er litt sånn som ikke er så veldig glad i tunge foundations, for eksempel, så er det veldig kjekt med BB cream. Og den lukter sykt digg også. Og gud, ikke tomme nesa nå. Den lukter bare sykt digg. Ok, de her er jeg veldig, veldig spent på. Det er tre forskjellige leppepomader. Den ser sånn her ut. De her er jo fra Crazy Rumors, og der finnes det veldig mange forskjellige lukter, eller smaker, eller hva man skal kalle det. Og alle de har masse jojoba-olje og chia smør. Smør faktisk, chia smør. og det myker gjør jo leppene noe helt sinnssykt. Nå gleder jeg meg veldig til å teste de. Den her første er i... hva slags smak er det? Den heter My Stash. Det står egentlig ikke hva slags lukt det er på, men det lukter litt sånn mintaktig. Veldig god. Det neste her er hibiskus. Den lukter skikkelig godt. Men den siste her er jeg sykt spent på å teste ut. Og den er i hot cocoa. Og det som jeg er veldig spent på nå er å se om, når du tar den på leppene, om du får sånn kakao-smak i munnen. Da kan vi teste ut. Oh my god. Jeg tuller ikke når jeg sier at jeg fikk faktisk kakao-smak i munnen nå. Når jeg tok på leppene, så pustet jeg inn. Sånn. Shit, det smaker kakao! What? Ok, det er bare for kult, altså. Det er sykt kult. Oh my god. Ok, denne kommer jeg til å bruke å dele bare en dag eller noe. Jeg kommer til å sitte og bare... kakao er så digg. Herregud. Sånn, da er alle produktene testet ut. Jeg håper dere synes det var en morsom video å se på. Alle produktene får du tak i på apotekhjem.no, men jeg legger også en link til alle produktene i beskrivelsen under her på videoen, så det er bare å sjekke ut. Så ses vi snart igjen. Ha det bra!